får ikke ta med meg trekspillet, men jeg kan faktisk ta en tone på trekspillet før jeg kommer inn. Og for å vite hva dur sangene skal gå. Jeg hører moder seg på. Mannen i salen har du gitt det lett. Det blir kanskje ære og bryllet. En tone før jeg begynner å synge. Mm. Det er støvsugeren av trekspill. Unnskyld, Kim, jeg trodde var du. Jeg syng mens du har stemme. Syng med en gang. Mm. Å, kom ut på gulvet, ja, by opp til dans. Og finn deg en partner imens det er sjans. Langs veggen står jenter og venter så spent. Og mange nesminker har pynta seg pent. Her er vel løy. Hei! Uansett hvor spennende måtte være å høre oss når vi slutter. Så vi må bare stoppe et sted. Jeg må si jeg ble litt sånn og litt satt ut her. For at dette var veldig langt unna det jeg hadde forventet meg at noen skulle synge for meg. Så jeg... Jeg er litt svar skyldig akkurat for øyeblikket, men altså, det var jo en fin opptreden jobb, altså, men det er jo veldig annerledes enn det vi er på jakt etter her. Du kan få tak i sånne stemmeapparater som er mye mindre trekspill. Ja, men liksom, jeg må ha trekspill overalt, uansett. Ja. Fantastisk spill. Jeg tror det er mer skikket til å være med i en sånn folkemusikk-konkurranse, hvis man kan si det sånn. Ja, men... Og så sang du helt greit. Du kom deg gjennom det på en grei måte, men du gjorde vår dag litt bedre. Ja, men hør nå her, popmusikk er jo egentlig alt omtrent. Det heter jo også det. Ja, det er riktig. Men jeg tror du kan hevde deg i, når jeg mente folkemusikk, så hevde deg bedre enn sånn konkurranse enn du kan hevde deg i idolkonkurranse, for nivået er høyere enn du klarte. Ja, men folkemusikk er jo samme som popmusikk. Camilla, det var... Artig valg av sang, det synes jeg var sporty av deg, og så stille opp med det, det synes jeg er veldig bra. Hvis jeg skal gå rett på sånn stemmen, så var den midt på treet i forhold til alle de som har stilt opp her i konkurransen. Og det er veldig få som kommer gjennom nåløyet, og der tror jeg ikke du har nådd opp her blant oss i juryen. Så derfor så kan vi ikke sende deg videre. Ja, men er det bedre engelsk det er ute på hjertet? Nei, det er folk ikke. Med popmusikk. Sendt mange av gårde som har sunget på norsk, og som stemmemessig så mener vi at du ikke nådd opp. Dessverre. Så beklager. Tusen takk for at du kom, lykke til videre. Beklager, Camilla. Takk for at du kom. Nei, gikk det over. Popmusikk er jo alt. Det er jo gammel slagermusikk og slag. Ja, gammel dans og... Men, ja, jeg har gjort det mitt beste i alle fall, da. Så...